fra Windhoek I Namibia. Santiago! Yes! Yes! Hva på lasset ble bomba? Oh, shit! Ah! Det It's okay? Yes! Adios, adios! We are... Queremos el lejos? El apumán que lo ubica. Dos de Valparaíso. Gracias. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Vamos. Nå de tre drutene. It's okay. Til neste ledetrom. Du må grane her. Akkurat det. Akkurat. Hva du da? Inn. Bitt. Inn Når du kommer. Hva jeg som stopper nå? Nei. Stopp. Prøvde å vise oss nå. Du klar? Grenstoppen! Hva som regnet hesten gjennom? Jeg vet ikke. San Martin. Retiro Station. Pass på dine ting nå. Det siste laget som finner meg og pitstopp her midt I byen. Hold ro nå, så ikke se på oppgaven vår. No. Det god. Sent klassisk kado. Yay! El gobierno de la ciudad. El gobierno de su ciudad. Argentina, Brasil, Paraguay. Kult. Bra jobba, soldier! Sonja! Ja, men det var veldig rart. Soldier? Hey. Bra jobba. Ja. Taxi? Taxi? Ja, det de det? Vi slipper av gården. Alle har litt problemer å finne inn. Ta sekken. 700. De andre. Så var det femte sitt eget lagbil. Det var menneskelig og hos begge. Se hodene på begge to. Fokuset var opp. Varmen, damen. Det visste ikke om det skulle være. Jeg ser den. Det var stress I hodet. Kom inn! Yes! Men da... Ja. Disse tre lagene I finalen I The Amazing Race. Vi ses om en uke. Da skal det hele avgjøres. Dere klare? Ja!